femte raskest av nordmenn gjennom alle tider. En av de som har løpt fortere skal være her. Sindre Burås ytterst har gjort 13.11 og skal prøve å dra litt over 8 minutter på de første 3000 meter. Sondre Nordstadmoen offensiv ut for start, ut og vifter litt. Henrik Ingebrigtsen kommer seg fram. Tipper Sondre Nordstadmoen vil ha ryggen til Henrik Ingebrigtsen. Den tar han. Slipper Henrik da opp i rygg på Sindre Burås. Burås som gjør sitt andre hareoppdrag på Bislett av året, og også hare for Sondre Nordstadmoen. Da han løp 25.000 meter her på Bislett og satte ny europarekord under Impossible Games. 31.6 sa jeg på de første 200. Skal prøve å ligge på rundt 65 per runde her da. Sindre Burås som la opp for 4 år siden. Trent litt bedre enn de siste årene i vinter og gjort noen fine løp i vår. Satset jo sykling et år etter at han la opp. Kommer opp mot passering de første 400. Titter på klokka. Og har 64 på den første runden for Sindre Burås. Det er naturlig at de første 200 går litt raskere. Så skal de gli inn på 65 runder. Da ser jeg Kolbrom. Tidligere norsk mester på 10.000 meter i fjerde posisjon i Spirit sin drakt. Så har vi Svela og Narve Gilje Nordås som var med å dra parten på 2.000 meter for Team Ingebrigtsen mot Team Cheviot denne landskapen under Impossible Games. Ser konsentrert ut her, Henrik. Fått gjort en større del av jobben enn på lenge. Opererte etter NM-terrengløp som han vant i Frognerparken etter å ha vært hare for Kipchoge dagen før i høst. Og har fått gjort mye av den grunnleggende kondisjonstreningen, selv om han har stått over en del av det med fart og det med bakke. Også i vinter får ikke gjort alt brødrene gjør. Ja, er nok på høye 65 her, Sindre Burås, gjennom den passeringen. Det roper 66 fra siden. Han legger inn et lite ekstra gir da, opp mot passering 1000 meter, som da helst skal skje på 42, eller der omkring, hvis han skal passere rundt 8.05-8.06, som er takt. 40, 41, 42, ja, vi er på den farta vi skal være gjennom de første 1000 meterne. Løp også harde for Sondre Nordstadmoen på 5 km gateløp, da holdt han 2,6 km. Det er vel tanken at han i hvert fall skal holde 2,5 km her, Sindre Burås. Synes Henrik Ingebrigtsen ser lett og ledig ut. Bak der Nordstadmoen, det er ganske perfekt fart for han, som har gjort 13.20. Men bare 13.46 på gata her. Kom litt varm dag for en uke siden. Det har vært en tur oppe på Juvas-hytta og trent der med de beste kappgjenger den siste uka. Vi har ikke trent så mye sammen da, men i hvert fall ligger på treningssamling på samme sted for å samle litt høydetrening på 1800 meter. Se Per Svela, som er på Olkissa første gang denne sesongen. Vi har kjøpt en leilighet i Stavanger. Så bak der Narve Gilje Nordås, som har matchet Henrik Ingebrigtsen på en del trening. Denne sesongen har virkelig løftet seg. Har ikke løpt under 14 minutter på bane, Narve Gilje Nordås som ligger bak her, men klarte jo det på Forus, da han gjorde 13.45 på gate tidligere i år. Svela og Narve Gilje Nordås var jo da med en cirka 3 km før de måtte slippe. Ligger seg på Bislett, Henrik Ingebrigtsen. Satt jo norske rekorden på 3000 meter her under Bislett Games i fjor. Tynnere grunnlag enn han har nå. Løpt å være optimist. Tanke på det treningsarbeidet han har fått lagt ned, selv om det ikke er perfekt, så er det mye bedre enn det har vært på flere sesonger. Tok pappa Gjert også leke litt med tanken å få han til å teste 10.000 meter ordentlig en gang. Vi får se om det skjer i år, eller om det skjer senere. Verdt å merke at 13
13.50 OL-kravet på denne øvelsen. Men OL-kravet kan ikke tas før I desember. Det på en måte fryst denne sesongen I og med at folk har veldig ulike muligheter til å få trent ordentlig. Så har det internasjonale fritidsforbundet bare sagt at ingen kan kvalifisere seg til OL før I desember. Nå stryker resultatene fra denne sesongen. Nå går de opp mot passering 2000 meter, 5.20 der. Hva det der rundt 24, ja. 26, litt for smått på denne andre 1000 meteren. Så må han skru opp farta. Sindre Burås, hvis, I hvert fall hvis Henrik Ingebrigtsen skal komme ned mot sin personrekord I sluttet her, så kreves det meget gode siste 2000 meter. Så nå skal han få en fart som levelig for han. Henrik Ingebrigtsen, stor favoritt her mot slutten, ser jeg I K-Brom. Han tar vanske før han hamner på Stavanger-området. Sindre Burås klarer en runde til, og hva skjer når han går ut til siden? Henrik Ingebrigtsen da interessert å kjøre på direkten? Eller kommer dette til å bli en kamp om seieren? Så Svela og Narve Gilje Nordås løper lettere enn noen gang bak der. Svela har fått et ganske perfekt opplegg nå til å slå sin personrekord på 13.35. Narve Gilje Nordås da, som har 14.08 på banen, har kommet til å sende en utrolig god personrekord der og viser at de har tatt et steg under ledelse av Gjert Ingebrigtsen. Det noe med treningsopplegget der borte I Sandnes som fungerer. Det et nytt bevis på det, de to bakerste løperne her. Ser jeg K-Brom, Mesengi, han selger seg dyrt der. Han går ut etter 2550 meter, vel omtrent der. Sindre Burås, der opp til Henrik Ingebrigtsen og gjøre jobben. Har rundt 66 på den siste runden, det gått litt for smått noen runder. Hva skjer når Henrik Ingebrigtsen nå går opp? Skal han komme ned mot sin personrekord der, så må han virkelig kjøre. Sondre Nordstad-Moen ser bedre ut på dette punktet av løpet enn han gjorde for en uke siden. Og han løp 5 kilometer på gate, da ble det veldig tungt siste halvannen kilometeren. Fem mann, altså. Det bra 5000 meter nivå I Norge nå. Her det fem mann som med på dette kjøret. Det også Marius Vedvik som ikke med I dette løpet. Han skal løpe 10.000 med blant annet sånne Nordstad-Mongen et par dager, og Norges beste triatleter, 10.000 meter I Bergen. Han gjorde 13.29 I fjor. Han har også vært med I dette feltet. Jobber litt nå, Sondre Nordstad-Mongen. Svela kommer bak. Det som ser mest avsloppet ut helt klart Henrik Ingebrigtsen. Så kommer Seirei med Sengi K-Brom fram. Ja, 64 omtrent på den runden. Farten gått opp. Skrudde opp med par sekunder. Imponerende Seirei K-Brom. Han har jo løpt veldig fort tidlig I sin karriere før han kom til Norge. Han har trent litt I rykk og napp. Det sies at han har trent bedre enn denne sesongen. Han ble altså norsk mester I Sandnes på 10.000 meter for et par år siden. Ikke noe spesielt god fjorårssesong. Her Narve Gilje Nordås bak oss den som sliter minst. Per Svela slo Nordstad-Moen I NM I fjor. Skal han gjøre det igjen her? Kommer fint opp Per Svela. Merker da at han har flere de andre Sanne Stavanger bosatte løperne rett bak seg. Henrik Ingebrigtsen vil ikke løpe seg for stiv for tidlig. Kjører bra her altså, ser jeg K-Brom. Spørsmålet har følelse da, om man henger med for lenge her, eller om man virkelig blitt så god. Opp mot ny passering nå. Ja, det en 64 blankrunde cirka her på Henrik Ingebrigtsen. Da kommer den lille luka. Har løpt fra Svela, Nordstad-Moen og Nordås bak der. Nå slipper også Seriemusengi K-Brom. Når Henrik Ingebrigtsen kjører her. Ser veldig sterk ut. Ser ut som han mye å gå på. Han løpte jo fantastisk siste 1000 meter. Han satte sin norske rekord på 3000 meter her på Bislett. Kan vi få se noe av det samme her nå?
Henrik Ingebrigtsen virkelig tråkker på gassen mot slutten. Skjønner jo nå at han har seieren innen rekkevidde. Det tre runder igjen når han kommer opp til passering. Passerer 10 minutter løpt nå. Og er ensom majestet Henrik Ingebrigtsen. Det gøy å se han tilbake. Han får trent med mindre smerter enn før. Opp mot ny passering, tre runder igjen. Og 63 runder. 63 blank cirka har jeg nå på Henrik Ingebrigtsen, som virkelig har skrudd opp farta. Jakter en sluttid under 13.20 her. Vi får se om han klarer det. Ironisk nok så er jo den som ligger foran han på lista gjennom tiden i Norge, Sindre Burø, som var hare her. Det kan bli litt tøft i dag i denne type løp. Nå må kanskje nå ha hjelp av sine to brødre eller havne i et sterkt internasjonalt felt, som for eksempel i fjor i Høysten. Da har Sindre Burø den ikke innvisen på 15.38. Ganske fri ut i bevegelsene. Jeg håper han tåler denne påkjøringen. Kjente nok den 2000 meteren på Bislett litt i uka etterpå. Så skal det være. Denne mannen som har tatt medaljer i fire strake EM. Senest i Berlin 2018. Han tok sølv på 5000 meter bak. Lillebror Jakobsson vant. Ja, ny 63 lav runde. Med to runder igjen. Betyr at han, ja, så han løper siste 800 her på to blank, så kan han snike seg under 13.20. Det er kanskje å forlange litt mye, men hvem vet når han virkelig kobler inn turboen her, Henrik Ingebrigtsen. Virker som har ganske mye å gå med. 600 meter igjen i dette øyeblikket. Viser i hvert fall hvem som best av familien Ingebrigtsen og resten av den norske eliten her. Det var aldri tvil når han virkelig dro til. Er det Narve Gilli Nordås nå, som har overtatt andreplassen bak der? Mannen som aldri har vært under 14.08 på banen. Så fall er det imponerende. Opp mot passering, en runde igjen. Det skal ringe nå for Henrik Ingebrigtsen. 12.18, 12.19, 12.20. Ja, 61 runde der. Kan han lure fram en 58, en 59 runde nå? Komme seg under 13.20, da vil han så få være 5 sekunder unna personlig rekord i et løp hvor han har måttet gjøre en god del av jobben selv. Siste halvdel. Han i full fyrsprang her. Det svarer bra på bortre langside. Det gjør det for Henrik Ingebrigtsen. Og det en av de raskeste 5000 meterne som løpt i Norge. Kobler virkelig inn her. Det blir årsbest i verden. Den hadde jo Robert Kiprop satt i Nairobi. Kenianeren, født i 2000. Det historien nå i en veldig spesiell sesong. Henrik Ingebrigtsen på sitt første 5000 meter på bane denne sesongen. 13.10. Det går en rask siste runde. Det ingen tvil om at Henrik Ingebrigtsen bedre enn på mange år. Har han inne på 13.19. Du kom under 13.20 her da, på siden om løpet. Det var egentlig et bra løp. Passet meg fint i dag at jeg fikk en moderat åpning og fikk kjøre på slutten. Jeg hadde håpet at jeg skulle få litt hjelp av Sondre, men nå ble det sånn at jeg bare sprang jevne runder etter Sindre slapp, og så gradvis økte litt. Kroppen responderer ganske bra. Jeg kjenner at jeg har mer inne enn det her, men det godt å få det ut på en mandag på Bislett 13.19. Så det jo et av mine beste løp. Gikk det litt for sakte midtvis der, eller var det sånn du ville ha det? Ja, vi tapte nok et par sekunder for mye i midten der, men det var liksom, jeg var lite giret på, så måtte gjøre 3000 meter helt alene. Heldigvis så drog Sindre til 2,5 cirka, så halvveis. Så jeg fikk veldig god hjelp på det. Selv om han sprang litt under marsjfart, så er det en viktig stor hjelp på det i dag. Det begynte faktisk å blåse litt på slutten. Formen her i et internasjonalt felt, hva kunne du gjort da? Det er vanskelig å spekulere på det, men i utgangspunktet så passer det løpsopplegget her meg bedre. I Diamond League løp så ville det være helt motsatt. Der jeg ble dratt med i en vanvittig åpningsfart, og så er det bare å prøve å holde hodet over vann resten av løpet. Du får med deg en mye bedre følelse etter et løp som dette her. Selv om tida, jeg synes det hadde blitt så annerledes.
Men det ikke hver dag jeg springer over 13.20, så det jeg veldig godt fornøyd. Det ikke hver dag du har årsbeste i verden, heller? Nei, det ikke hver dag. Ingen har sprunget løpet på et halvt år heller. Grattis.